lyst på kakelakk eller kjempemelorm? Hallo, hjertelig velkommen til Naturfag Rocker med PK. Og visste du det at vi har omtrent 7,6 milliarder mennesker her på jorda? Det er forholdsvis mange. Og FN har sagt at i løpet av 2050 så er vi nok passert 9,8 milliarder mennesker. Det betyr at vi må produsere omtrent 30% mer mat i fremtiden. Og hvilken type mat skal vi da ha? Tenker du kanskje? Eller kanskje ikke? Vi må tenke litt alternativt. Og hvorfor ikke begynne med å spise insekter? For insekter, de inneholder enormt mye med proteiner, og proteiner er jo kroppens byggeklosser, ikke sant? Uten proteiner så hadde vi ikke hatt muskler, eller hud, eller hår, eller organer, eller hva som helst, så det er jo helt avhengig av. Å produsere insekter til mat medfører veldig lite CO2-utslipp i forhold til andre typer kjøtt, for eksempel storfekjøtt. Det er den verste tingen, faktisk. Sånn at det er lønnsomt for miljøet å produsere insekter. Og oppi disse beholderne her har jeg da levende insekter. Får lukke opp litt forsiktig da. Og her er kakelakk. Det lukter ikke noe spesielt godt. Dette er jo sånn du ikke har lyst til å ha på rommet ditt i syden, ikke sant? Og kan jeg holde inn da, tror du? Der. Åh, det er en chili! Åh, det er ekkelt. Der. Så her er det kakelakk som biter seg fast i litt eggeskal. Jeg tror jeg legger den opp igjen og så setter på lokket. Åh, det var ekkelt. Prøver vi sirisser da. Åh, det var litt sånn stram lukt oppi der. Og sirisser har du helt sikkert hørt i syden. Den der karakteristiske gnisselyden. Det er hannen som lager den lyden når den er på sjekkeren da. Det er ikke veldig fristende å smake på det greiene her, altså. Sett på lokket der også, ja. Og her sånn er den mest ekle. Åh, den lukta verst også, se oppi her, da. Her har vi det som heter kjempemelorm, som er larver av en type bille, tror jeg det er. De er ganske ekle, da. Se på den. Åh, det er ekkelt å ta på. Ah! Åh, se her. Den kravler seg frem og tilbake, og har lyst til å slippe unna. Den klyper heldigvis ikke, men den har tydeligvis bare bein sånn helt i framkant. Vi kan ha sånn melormres, ok? Førstemann dit, ok? Klar for det, gå! Det er som han har i ledelsen. Kom igjen! Nei, nå svinger han litt. Vi skal bort hit. Hit! Hallo! Vi tar opp igjen. Åh, det er ikke det. Men jeg har ikke lyst til å smake på levende insekter. Hva med en pose med stekte sirisser? Helt naturell smak. Eller en pose med stekte melormer med smak av Østen. Hæ? Altså disse her er kokt, og så er de stekt, og så er de tørka. Og disse her er visst nok stekt i noen thailandsk krydder for å få litt sånn ekstra god smak på det. Da tar vi litt stekte sirisser på denne tallerkenen her. Sirisser inneholder omtrent 60% protein. Det er heftig mye. Lukter jo ikke spesielt godt, men... Og så tar vi litt stekte melormer på denne tallerkenen her. Det inneholder litt mindre proteiner, omtrent 55% proteiner. Ja, det lukter mye bedre, faktisk. Og i tillegg så inneholder det noen fettsyrer, omega-3 og omega-6, så det er ganske sunne greier, altså. Ja, det frister ikke så veldig å smake på det greiene her, men... Kanskje jeg skal la noen andre smake først? Kanskje! Dæsken, det var glatt. Sånn, de nabogutta, vet du, de har sikkert lyst til å prøve smaket. Vi prøver. Håper meg hjemme, da. Ja, hallo gutta! Yes! Dere er hjemme, flott! Du, jeg driver å lage en sånn YouTube-video. Jeg lurer på om dere har lyst til å være med og smake på noen greier. Ja, det gjør vi. Har du det? Ja. Yes, glimrende! Ta på dere jakka dere, gutta, så stikker vi! Ja, det var virkelig! Der har vi Anders og Andreas, og problemet mitt er at jeg husker ikke hvem som er hvem. Er du Andreas? Ja. Var du det? Yes! Og da er du Anders. Det er sånn at under her så har jeg noen greier som dere skal smake på. En av dere skal ha skjerf foran øya. Hvem skal være det når det smaker?
godt. Du er skjerf? Ja. Sånn, og nå har du en liten fordel, Andreas, for du kan jo se hva dette her er. Ja. Ikke si noe til broren din nå. Jeg vet ikke om du vet hva det er engang, jeg. Nei, jeg tror ikke jeg vet hva det er engang. Ja, det er jo godt for deg. Ja. Du kan komme litt nærmere, du. Ja. Sånn. Kan du også ta den? Ja. Siden du ikke vet hva det er, så er det ikke noe problem. Da kan dere smake på dette greiene her. Og er det noen spesielle smak, egentlig? Hva smaker du, Andreas? Det er litt sånn baconost, eller sånn. Ja, det er skinkost. Ja. Men det var noe oppå skinkosten. Du så jo at det var noe oppå skinkosten. Mm. Og det som var oppå skinkosten var melormer. Melormer, ja. Jo, melormer. Melormer er sånne klerber som ser der, da. Sånn her ut. Det har du spist nå. Ja. Det er en type insekt som kanskje må spise av fremtiden. Ok, du skal få lov til å smake på en ting til. Da bytter dere skjerf. Da kan du få på Liverpool-skjerf. Ja. Skal jeg seriøse der nå? Ja, ja, ja. Har du lyst til å bare smake den med en friant? Ser du noe? Nei. Nei? Flott. Hvilket lag er det beste laget i England? Arsenal. Ok, Arsenal. Greit. Akkurat for tiden nå, så er det Liverpool. Yeah. Skal vi ta gulås på den her. Og så... Skal vi ha noe oppå den gulosen? Åh, nei. Åh, nei? Åh, jo! Sånn, en til deg, en til deg, sånn. Der. Åh. Herregud. Ok, da gir jeg den her til Anders. Andreas har allerede sagt, herregud, her er den. Og... En til deg også. Oi, sånn datta. Det er veldig greit. Nei, du må ikke kjenne på pålegget. Stakkars pålegg. Sånn. Skal jeg spise det her? Ja, ja. Spis og si hva du synes. Er du klar? Ja. Klar, ferdig og smak. Anders gjør det. Og Andreas gjør det også. Ikke noen grimaser her. Nei, du kan ta deg selv. Dette er det. Du har akkurat spist en siris. Siris, det er sånn en gresshopper du hører i syden, vet du. Trenger du bøtte? Nei, det går bra. Jeg tenker på det. Siriser inneholder som sagt veldig mye proteiner. Det er veldig sunt. De inneholder også omega 3 og omega 6. Og nå... Du trenger en bøtte, det er veldig da. Ja, jeg har så godt det. Nei. Spytt ut. Sånn. Jeg kjente denne halen. Men det som er så rart med sånne insekter er at når man vet hva det er, så er det ekkelt. Når man ikke vet hva det er, så er det ikke ekkelt. Det er litt takk. Ja, men takk for at du kom. Sport gjort. Anders og Andreas, mine damer og herrer. Woohoo! Gi dem en stor applaus. Vi skal se om jeg klarer å finne en til som kan smake på det greiene her. Kanskje en voksen eller sånt nå. Der borte er det en som går, gutte. Unnskyld! Hei, du! Jøss, der kjenner jeg jo! Det kan bli hyggelig å se deg igjen. Ja. Har du lyst til å bli med og smake på noe i garasjen min? Ja, det kan jeg godt. Ja, folkens, her har vi altså Dennis. Under her sånn så har jeg noe du skal smake på. Det du skal gjøre er at du skal fjerne gjennom sansen dine, for jeg har ikke lyst til at du skal se hva du spiser. Sånn. Sånn. Ja, du ser ingenting. Det er bra. Kan du si at det er ritskjeks med noen pålegg, da? Men du skal gjette hva pålegget er. Ikke se! Nei, nei, nei. Bra. Da har jeg tatt av den, og jeg har et par varianter å velge mellom her. Men vi starter med den her. Og så er det putten i munnen. Sånn, ja. Bra. Nå er jeg spent. Jeg er spent. Gulost. Jarlsberg gulost, det var Jarlsberg gulost, men det var et litt sånn spicy krydder på meg. Merket du det?
Ikke noe spesielt? Nei. Ok. Da tar vi den her. Vær så god. Og... Mm. Litt sånn krembakt ost. Ja. Mm. Det er jo for så vidt det. Ja. Også. Du har nå nettopp spist rittkjeks med melormer. Du smakte ikke det? Nei. Ikke helt tatt? Nei. Og du har spist rittkjeks med gulost og sirisser. Ja. Var det godt? Du merket ikke det helt tatt? Nei. Ikke den siste der, nei. Nei, den siste, den var vel med siris. Ja, det var den første, da. Kan jeg si, du fikk melom først, og så siris etterpå. Men dette greiene her har du altså gommlet i deg. Du bare koset deg. Og det er jo litt av opplegget da, med sirisser, at du kan blande det sammen med en annen type mat, så merker du det egentlig ikke. Hva har du lyst på nå? Har du lyst på kakkelakk eller kjempemelorm? Er det noen stikker da? Det er... Jeg må si, vær helt ærlig, altså, det er litt sånn ekkelt at vi liksom skal spise det greiene her sånn. Se på den der. Nei! Hvor skal jeg ta den da? Herlighet, ta bort den der. Oppi der igjen. Sånn ja. Takk for at du stilte opp, Dennis. Så folkens, insekter kommer helt sikkert til å bli en del av fremtiden. Når aner jeg ikke. Og i hvilken type form, han er heller ikke, men det smaker tydeligvis ikke så verst. Hvis du har bind for øya. Jep, da er det min tur til å smake da. Jeg må jo smake jeg også, men jeg tror jeg tar det uten rittkjeks for å få den fulle, autentiske, deilige smaken av siris og melorm. Jeg gruer meg litt, merker jeg. Det er ikke så veldig fristende, men det må til. Det må til. Jeg starter med melormer. En liten håndfull med melorm. Her. Ja, veldig sprø. Sprø, litt tørr. Men det smaker ikke så verst. Det her var jo stekt i noe Thailas krydder eller noe. Tror jeg til alle sammen, ja. Dette var faktisk også godt, synes jeg. Dette kan du bruke som snacks på helga, for eksempel. Eller kanskje ikke. Men nei, det var faktisk veldig godt, altså. Så lenge det er stekt i noen krydder, så får du en sånn deilig smak på det. Men nå gruer jeg meg kanskje mest. Det er å spise en siris. Å spise en siris på en riskjeks med skinkost eller gulost. Det var ikke noe problem. Men en naturell. Ta hodet først. Det var veldig sprød da nå. Og det var litt sånn tørrere egentlig, men... Det var et bein. Det var litt sånn annen konsistens, eller ikke annen konsistens, men altså... Det satte seg litt sånn bein. Mellom noen tenner, og... De var ikke like gode, men... Det var liksom ikke så verst, altså. Ja, du trodde det var verre. Ja, noen tannprikker her, da. Men det som er litt fint med sirisser og melormen, de kan kvernes opp til mel, og så kan du bruke det i rundstykket, for eksempel. Ha litt vetemel, selvfølgelig må du ha det, og så kan du tilsette litt sirissmel eller melormel, og så får du litt ekstra proteiner i rundstykkene dine. Og kanskje i fremtiden så får vi da sirissburgere. Jeg vet ikke, kanskje. Kanskje du skulle teste sirissburgere igjen? Bare mekke min egen. Da takker jeg for meg, og så er det bare å levere disse levende dyrene tilbake igjen til dyrbutikken.